And the award goes to... Problem, popstjernen Ariana Grande ble en av kveldens store vinnere da MTV Europe Music Awards gikk av stabelen I Glasgow søndag. Den populære artisten vant pris for både beste kvinnelige artist og beste sang. Men mest oppmerksomhet fikk Ariana for sitt forrykende åpningsshow, der hun blant annet svevde I en kule høyt over hodet på publikum I salen. I mean, it's all been amazing, but I feel like just that little example of like last year I was presenting with Iggy, yes. And now this year I'm performing and I'm nominated and I'm very happy to be here. So I'm really excited. I kind of feel like I owe it to the AMAs a little bit because yeah. Last year is when I met Iggy, yep. And I feel like a lot of what happened this year wouldn't have happened without Problem and without Iggy, of course. Yeah. En annen som kunne juble høyt I Glasgow søndag var kveldens vertinne og programleder Nicki Minaj. I tillegg til å lede showet, vant hun prisen for beste hiphop-artist. And the winner is... My Anaconda Don't... Oh, thank you so much! Well, I'm not gonna hold you guys up. I do want to thank MTV for being so super supportive. I tillegg til Ariana Grande fikk de mange kjendisene I salen og resten av publikum også se framføringer fra blant andre Enrique Iglesias, U2 og Ed Sheeran på scenen I Glasgow. Like every falling leaf on the breeze, winter wouldn't leave it alone. If you